Hei alle sammen, velkommen til en ny episode. I denne episoden så tenkte jeg at vi skulle snakke om hvorfor er ikke Norge med i EU? Hvorfor er ikke Norge med i den europeiske union? Så alle våre naboland er med, vel utenom Russland, er med i den europeiske union. Det vil si, Finland er med i den europeiske union, Sverige er med i EU, og vel, for så vidt ikke vårt naboland, men Danmark, som vi også har veldig nære kulturelle og politiske og økonomiske bånd. Danmark er også med i EU. Så vi har altså 3 land som er veldig like Norge, som har en veldig lik et politisk klima, en økonomisk situasjon og spesielt kulturelle bånd, som gjør at vi er veldig like, spesielt Sverige og Danmark. Så hvorfor er ikke Norge med i EU? Vi er et av få land i Vest-Europa som ikke er med i EU. Så jeg tenkte at vi skulle snakke litt om dette her, og for å forstå hvorfor, så må vi gå tilbake til historien. Så Norge har hatt 2 valg om å bli med i EU. Så det norske folk har fått lov til å være med og bestemme om Norge skal gå inn i EU eller ikke. Og dette har vi gjort 2 ganger. Den første gangen var i 1972, og den andre gangen var i 1994. Og jeg kommer til å fokusere mest på valget i 1994, siden det var sist valg. Men la oss ta kort valget i 1972. Så i 1972 så stemte 53,5% nordmenn imot å gå inn i EU, altså ikke gå inn i EU. På denne tida så var EU noe veldig annet enn det er i dag. Faktisk hadde det også et annet navn. Det het ikke den europeiske union. Det het det europeiske fellesskapet, EF, og var først og fremst et økonomisk samarbeid. Og grunnen til at Norge hadde et valg om å gå inn i dette her samarbeidet i 1972 var først og fremst Storbritannia som ville inn, og som kom inn i EF i 1973, altså år etterpå, og Danmark som også gikk inn i dette. Og Storbritannia og Danmark er 2 veldig viktige land for Norge, som gjorde at vi også tenkte at det kunne være riktig nå å gå inn i EF sammen med disse 2 landene, som vi har nære forbindelser med, som vi samarbeider mye med, og som vi har mange handelsforbindelser med. Og kulturelle bånd selvfølgelig. Men valget i 1972 gikk ikke som kanskje politikerne ønsket. 53,5% stemte imot. Og bare for å ta det sånn, EF bestod av veldig få land. Det var først og fremst de landene som hadde opprettet dette fra begynnelsen av, som var Frankrike, Tyskland og Benelux-landene, altså Belgia, Nederland og Luxemburg. Så det var mye mindre enn det er i dag. Ok, 90-tallet. Vi har en ny folkeavstemning i 1994. Det norske folk skal igjen få lov til å bestemme om vi skal gå inn i EU eller ikke. Og hva er det som skjer på 90-tallet? Hvorfor 90-tallet? Hvorfor har vi en slik folkeavstemning igjen? Vel, det har gått 20 år siden sist gang, så det har gått en ganske lang periode. Men det er også veldig viktige ting som skjer med EF og i EU på denne tida. Så EF, det europeiske fellesskapet, blir til EU, den europeiske union. Så dette handler om at det skal bli noe annet, det skal bli noe mye større, noe mye mer politisk. Man vil lage en union av europeiske land, så det er ikke bare altså handling på tvers av grenser, det er ikke bare et økonomisk samarbeid, det er noe mye tettere. For eksempel så ser man dette med Maastricht-avtalen, som er en veldig viktig avtale, og euroen, så man får en valuta som er felles for de europeiske landene i EU. Nå er det ikke alle landene i EU som har tatt euroen,
Men på denne tida så tenkte man at dette var noe veldig viktig å bli med i dette her prosjektet, europeiske prosjektet. Og jeg tror også at det var veldig mye optimisme rundt europeisk integrering, altså integrering av de europeiske landene i en sånn union. Det et veldig ideelt og fint prosjekt, selv om det også har veldig store problemer, men det kan vi snakke om senere. Og det som også var viktig på 90-tallet var at både Sverige og Finland gikk inn i EU på akkurat denne tida. Så det ble viktig for Norge å være med i denne prosessen. Majoriteten av norske politikere ønsket å gå inn i EU. De ville ta Norge inn i EU for å være med på denne her prosessen mot europeisk integrasjon. De ville ikke at Norge skulle stå utenfor. Europa veldig viktig for Norge. Vi en del av Europa. Det veldig viktig at vi kan handle fritt med europeiske land. Og norske politikere, vil jeg tro, ønsket også å påvirke hvor denne her unionen skulle gå. Så hadde vi altså et valg i 1994, der 52% stemte mot. Så da, igjen, vi ble ikke med i EU. Det norske folk ville ikke bli med i EU. Og det vi må huske på, det var større andel ja-stemmer denne gangen enn i 1972. Men flertallet av det norske folk sa klart og tydelig nei til EU. Og det var enormt høy valgdeltagelse i dette valget. Altså, det var veldig stor andel av de som kunne stemme, de over 18 år som kunne stemme, som stemte. 89% av de stemmeberettige, altså de som kan stemme, stemte i dette valget. Og det faktisk den høyeste deltagelsen i et valg i norsk historie etter 1945, etter andre verdenskrig. Så dette var et valg der alle omtrent i det norske samfunnet var involverte. De var veldig interesserte i dette. Og dette spørsmålet, skal Norge gå inn i EU, ja eller nei, splitta det norske samfunnet. Og det skapte sterke krefter, ja mot nei. Det splitta samfunn, det splitta familier. Det var familier som ikke kunne snakke med hverandre i denne her perioden, fordi det var så sterke følelser på ja- og nei-siden. Og det var ikke bare familier eller samfunnet, det var også politiske parti. Så for eksempel det største partiet på denne tida, partiet som hadde statsminister, Arbeiderpartiet på venstresida, det var et splittet parti i denne perioden. Det var mange politikere, mange arbeiderpartipolitikere som var imot den europeiske unionen. Men flertallet av Arbeiderpartiet var for å gå inn i den europeiske union, og at Norge skulle gå inn i EU. Og det var flertall i Høyre, partiet Høyre, som på høyresiden, så det største partiet på høyresiden. Det var flertall der også for at Norge skulle gå inn i EU. Så det var altså flertall blant de norske partiene for å gå inn i EU. Blant politikerne så var det flertall. Men det var spesielt ett parti som nesten utelukkende var imot, og det var Senterpartiet. Senterpartiet var sterkt uenig, og Senterpartiet fikk også en viktig posisjon i kampen mot EU, kampen mot at Norge skulle gå inn i EU. Hvilke argumenter hadde ja- og nei-siden? Hvilke argumenter var det for å ta Norge inn i EU? Hvilke argumenter var det for ja til EU? Det sterkeste argumentet til ja-siden var økonomisk. Så de ville ha økonomisk samarbeid. De visste at det var veldig viktig for Norge å kunne handle, å kunne selge fisk og olje og gass til Europa, og importere varer som vi trenger fra Europa. Dette veldig viktig for Norge, og de norske politikerne ville ikke at Norge skulle miste dette. Men vi hadde allerede dette på dette tidspunktet. Vi hadde EØS-avtalen.
som jeg skal snakke litt mer om helt til slutt, men det sikret Norge en plass i det indre europeiske markedet, altså at Norge kunne handle med andre europeiske land uten å betale toll, som veldig viktig. Så på en måte det økonomiske argumentet til ja-siden var ikke så veldig godt på grunn av at vi allerede hadde dette. Men så var det også et politisk argument med at ved å være med i EU, med å være med i den europeiske union, så fikk vi også en stemme i hvordan den europeiske unionen skulle utvikle seg videre, hvor vi skulle ta den, hva det skulle bli. Vi kunne få en politisk stemme, og vi kunne påvirke de politiske prosessene i den europeiske union. Det kan vi ikke utenfor. Så kan vi gå til nei-siden. Så nei-siden argumenterte nei til EU på grunn av at vi da ville miste deler av vår selvstendighet, autonomi, selvrådsrett. Og dette var veldig viktig for mange mennesker i Norge. Husk at i Norge så union europeisk union, ordet union, har veldig negative konnotasjoner på norsk. Vi forbinder ordet union med unionen med Danmark og unionen med Sverige. Dette et tap av selvstendighet. Dette ikke noe positivt i Norge. Og dette var et veldig sterkt argument for nei-siden. De vant på mange måter dette her spillet om ord. Fordi det var veldig lett å ta dette her unionsordet og knytte det til norsk historie, og den historien vi har med å ikke ha vært et fritt land, med å ikke ha hatt selvstendighet. Og nå skulle ta Norge tilbake til en ny union, en europeisk union, som liksom en fortsettelse av først den danske union, så den svenske union, og nå skulle vi plutselig ha en europeisk union. Det ble ikke sett på som så veldig positivt i Norge. Og det andre var de viktige næringene i Norge, fiske og jordbruk, altså å plante ting og fiske. Og da var man veldig skeptiske til EUs regler og samarbeid med jordbruk og fiske. Man ville ikke ha europeiske fiskebåter i Nord-Norge for eksempel. Fiske en veldig viktig næring, og det en veldig viktig næring for mange kystsamfunn langs Norges kyst. Veldig viktig for mange kystsamfunn i Nord-Norge, mange bygder som lever av å fiske. Og da vil man ikke ha konkurranse fra for eksempel litauiske, og Litauen var ikke med i den europeiske union på dette tidspunktet, men la oss si franske og spanske og tyske og nederlandske fiskere. Man ville at fiske skulle være norsk. Dette var veldig viktig for fiskere i Norge og for mange andre. Fiske en veldig viktig næring, stor næring i Norge. Og så var man redd for jordbruk, siden hvis vi må ha samme priser på jordbruksprodukter som i Europa, hvis norsk jordbruk skal kjempe på samme linje som fransk og spansk og belgisk jordbruk, så vil vi ha et problem, siden vi har et ganske vanskelig klima i Norge. I Nord-Norge, hvordan skal Nord-Norge kunne kjempe med Frankrike om å selge jordbruksprodukter? Så det var også veldig mange bønder som var enormt skeptiske til EU. Ja, så var det altså nei-siden som vant, men det var store forskjeller i Norge. Så det var ikke alle steder i Norge som hadde flertall for nei. For eksempel i Oslo, spesielt Oslo, og andre store byer i Norge, så var det flertall for ja til å ta Norge inn i EU. Og det kan nok ha med at i byene så var det flere som jobbet internasjonalt. Det var sikkert flere som var litt liberale, hadde slike liberale ideer om et europeisk samarbeid. Det hørtes veldig fint ut. Og kanskje selvstendighetsargumentet ikke sto like sterkt i byene som på bygda. Og så var det også flertall i det sentrale
på det sentrale Østlandet, altså i Oslo, Lillestrøm og stedene rundt i det området. Men det var veldig sterkt nei-flertall på bygda, og spesielt i steder der jordbruk og fiske, eller fiske, var viktig. Så der kunne man ha opp til 90% nei-stemmer i flere kommuner. Mens i byene så var det selvfølgelig mye mer likt, selv om det var ja-flertall i mange byer. Og dette til sammen gjorde altså at det ble et nei-flertall med 52%, og politikerne måtte altså akseptere at Norge ikke skulle bli en del av EU. Og det er derfor Norge ikke er med i EU. Politikerne, altså de politikerne som ville inn i EU, tappte folkeavstemningen. Folket, det norske folk sa nei, vi vil ikke gå inn i EU. Selv om det selvfølgelig var stor splittelse i det norske samfunnet. Det var veldig mange som var kjempepositive til EU, som syntes dette var kjempeviktig. Og så var det minst like mange, altså egentlig flere, som sa at nei, dette ville rokke ved norsk selvstendighet. Vi må ta vare på hvem vi er. Vi er nordmenn, vi er ikke europeere. Samtidig. Store splittelser i det norske samfunnet. Og helt til slutt så tenkte jeg å bare tenke litt rundt, kommer Norge til å gå inn i EU i fremtiden? Kommer Norge til å bli en del av den europeiske union? Vel, la oss først ta litt hva vi har nå. For nå har vi det som kalles for EØS-avtalen. Det er en avtale mellom EU og EFTA-landene, så Norge er et EFTA-land, Liechtenstein er et EFTA-land, og Island er et EFTA-land. Så vi har altså en avtale mellom EU og Island, Norge og Liechtenstein. Og denne avtalen gir Norge adgang til det europeiske indre markedet. Så økonomisk så er vi allerede veldig godt integrert i Europa. Norge er på mange måter et EU-land uten å være en del av EU. For vi må akseptere veldig mye, nesten alt av det EU bestemmer. Så hvis EU går inn for en ny lov, så må Norge godkjenne denne for at vi skal fortsette å kunne ha så god adgang til det indre europeiske markedet. Vi har mulighet til å si nei. Men dette har aldri skjedd i løpet av historien. Men vi har altså mulighet til å si nei, noe et EU-land ikke har mulighet til. Så vi har faktisk mulighet til å si nei. Og i tillegg så det er lettere for oss å beskytte fiske nå, enn om vi hadde vært en del av EU. Da måtte vi ha latt andre europeiske land, kanskje, hvis vi ikke fikk en veldig god avtale, da måtte vi latt dem få lov å fiske i norsk farvann, og det har vi selvfølgelig ikke lyst til. Fiske er en veldig viktig næring i Norge. Hva synes folk? Er nordmenn positive til EU i dag? Nei, det kan jeg trygt si. Vi har ikke noe imot EU, men vi vil ikke at Norge skal være en del av EU. Vi er fornøyde med EØS-avtalen. Jeg tror det er sånn 60-70% som sier at de er fornøyde, eller greit fornøyde med EØS-avtalen. Så vi er for å samarbeide med EU. Men det er et klart flertall, og faktisk et mye sterkere flertall enn det var i 1994, mot å gå inn i EU. Og dette har sikkert med at EU har blitt noe helt annet igjen enn det var i 1994. Så i 1994 så var det først og fremst en union mellom vesteuropeiske land. Nå har det blitt noe helt annet. Nå har det mange land fra Sentral- og Øst-Europa gått inn i EU. I tillegg til at man diskuterer muligheten for nye land til å komme inn i EU, som for eksempel Ukraina, Moldova, som 2 eksempler, så EU har blitt noe mye større, noe ganske annerledes. I tillegg så ser det økonomisk mye vanskeligere ut for Europa enn kanskje det gjorde for 20 år siden. Det er lav økonomisk vekst. Det er ikke så veldig mye optimisme å se i de europeiske landene. EU er kanskje ikke like
det frister ikke like mye å gå inn i EU i dag som det kanskje gjorde for 20 år siden. Det ser kanskje ikke like bra ut. Storbritannia valgte å gå ut. Det stor politisk uenighet om hva EU skal være. Det mange spørsmål rundt EU, og jeg tror mange i Norge skeptiske til EU. Vi skeptiske til å miste selvstendighet, noe som gir veldig mye mening utifra norsk historie. Jeg tror ikke at Norge kommer til å gå inn i EU i nærmeste fremtid. Jeg tror at det må skje noe veldig dramatisk for å endre dette. Det kan selvfølgelig skje, men det må skje en stor endring som gjør at Norge ser seg nødt til å gå inn i EU, eller i hvert fall ta debatten på ny. Og det kan for eksempel være hvis EU bryter EØS-avtalen, at nei, vi vil ikke ha EØS-avtalen lenger. Da må vi i Norge sannsynligvis ta en ny EU-debatt om vi skal gå inn i EU eller ikke. Men sånn det ser ut nå, så tror jeg de aller fleste fornøyde med EØS-avtalen, og ikke vil ha et nytt valg om EU, og flertallet av den norske befolkningen akkurat nå imot å gå inn i EU, at Norge skal gå inn i EU. Så det litt statusen om hvorfor Norge ikke med i EU, og altså at jeg ikke tror at Norge kommer til å bli en del av EU i nærmeste fremtid. Ok, det var alt for denne videoen. Ha det bra.